tips til Klosterskogen og til V65-spillet der. Og vi kaster oss rett inn på en banker. Et bankerforslag. Og til den fjerde avdelingen skal vi da rette blikket. Og til en hest, Gigolo, som seiret femte sist. Og etter det, da, Espen, er det riktig å si at det har vært litt stang ut? Ja, han sitter fast ja. så å si hele tida. Så Gigolo er rask gutt. Nå står hesten fint til i spor fem på Sprint, sprint og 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 er er en en fordel for er midt i feltet her. Vi ser en sånn tredje, fjerde, sist kommer kommer seg seg på på måte. Han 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 satt innvendig, så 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 ut et spor, og så får han kjørt, og så går han å gå inn igjen der på innsiden av Oljøen Østre. Så Vincent vinner løpet foran Sitala Sitala har jo slått Sitala Vek tidligere fra nettopp... Tett, og Det skal være en god sjanse. Møter ikke noe sånn blodlager heller. Mølgård er, er motbudet sånn, av de andre. Men jeg tror at Gigolo er før den. Og det skal være en god sjanse nå. Gigolo har hatt krefter på lager i det siste. V65-spillet innledes med et løp som er forbeholdt amatør og og Det betyr at vi kanskje også ser litt på de som sitter bak hestene, Espen. Men du skal i hvert fall lansere to objekter i løpet, og det er hestene én og fire. Ja, for nå står én Viking Ivy fint til i førstesporet, og fire Tarantino Hawk er veldig rask gutt her, kan vi se fra løpet. Løpet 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 sist, det er jo en god vinner i i i dette dette Chris K, og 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 så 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 ser vi at Joachim Hansen kommer ut i banen med med Viking Viking Ivy Ivy sitter han fast der høytomt med, med Tarantino Hawk Boko, Den uh, gikk vel litt til slutt enn Viking Ivy i dette løpet for blei 6, Linse, Bo, litt litt kjørt kjørt fra. Den satt i rygg leder og på en måte var litt av grunnen til til at Tarantino -Hawk ikke fikk kjørt til slutt. Så det er et ganske åpent løp. Det er med Drålsum, fire Tarantino -Hawk, og det er, Hansen som kjører Viking Ivy. det er to gode kusker i sammenhengen. Og Det blir to soleklare objekter for, for meg, egentlig. Vi får se hvordan prosentene står når det nærmer seg løpsstart. Men hvordan det står nå, i hvert fall, Når jeg på det, så er det ikke dette særlig betrodd. Og Både fem og seks er vel mer i spilt per nå. Det syns jeg er gærent. Mm. Det skal lanseres et objekt også i finalen i V65-spillet. Og det er Magnums Filiocus som seiret sist tross galopp. Men bak der så tenker du at kanskje Lykkje Viking kan være en eh, hovedopponent. Ja, det blir autodebut nå for Lykkje Viking, og det er debu, debut også på oversprint. Lykkje Viking som midt i feltet her for Camilla Gfiddelen sto i spor to på Volte, taper jo masse ut til å begynne med, og Så blir det jo galopp for, for Lykkje Viking, og havner jo, jo jeg må havne 100 meter bak, bak lederen her. Så God Tjomsland-traver, og så kommer Fidje tilbake igjen med Lykkje Viking. og Det går i underkant 26-fart siste 900-meteren. Klarte akkurat å finne hesten bak i bildet på 900-meterspinnen. Lykkje Viking går en veldig bra sisterunde og er med, de, er med hovedfeltet inn i, inn i mål bak en, en overlegen vinner. så her blir jo jo Magnus Filiukus en del spilt, vil jeg Den den var jo bra sist den vant med Gallup. Står i bakspor da på kloster. det pleier å bli litt sånn... Det er ikke så lett bakfra på kloster. Nei, men det Vil du ha på flere hester her, i tillegg til Lykje Viking og Magnus Filiocus? Ja, men sånn som det ser ut nå, så blir Team Magnus Filiukus stor favoritt, og Fire Viking er et uh, klart objekt bak den. Vi prata sammen kort før vi gikk i studio her, og du sa at man har liksom leter litt etter noe å dele med seerne i avdelingene to, tre og fem. Ja, men du har ikke landa på noen såkalt Nei. spalte, da, som ja, kan... man lanserer. Men uh, er det du... noe du vil nevne likevel? Ja, vi kan jo prate litt om det. Du har noe om Rotte Gali-Viktor som var veldig mye prat om før løpet. Sist debut, eller ikke debut, men den feila jo i debuten. Og så var ikke hesten noe spesielt god nå sist. Vi får se om de har retta på, på noe der. To Martin Moe er jo en hestekar av rang, så trener jo hesten. Det var jo nummer tolv Solandgutt som vant det løpet. Nå står jo Solandgutt 20 meter bak Galleviktor, som var, var jo favoritt i det løpet. Vi får se litt på det. Det er et ganske åpent løp bak disse to. Syns jeg, og så har du et veldig åpent løp i V65-3 også. i en langelands-teddy. Står fint til på, på strek her. Men det er mange hester som kan, som kan komme i dette, dette løpet her. Nummer har har jo vært ute i hardere lagen det den møter i hardere dette løpet, V65-3. V65-3, Og så du V65 5, hvor Jeg vurderte nummer to som en alternativ. Banker, det, men det møter et par gode. Nr. 9 Cashles, 3D Glamour. mann i hiket kommer ut etter pause, etter lang pause i årsdebut. Det er en hest som egentlig gjorde det ganske bra i fjor. Så Det ble bare tre spalter, men vi har prata litt om de tre andre avdelingene òg. Ja, det har du gjort, da. Takk skal du ha for dine vurderinger på forhånd. Og så får du ta dine betraktninger der etter, å være klar med dine bonger senest 18.55. Vi ønsker alle spillere lykke til.